Men imot at jeg tar en røyk. Hvis du må. Nei, jeg må ikke. Så la være, da. Jeg likte boka di. Takk. Se. Der sitter jeg. Jævla røra fægen der, ass. Drev du og sjekka meg på T-banen i stad, eller hva faen er greia? Hæ? Syns du jeg ser ut som en homo? Svar meg når jeg snakker til deg! Nei. Nei. Jeg gjør ikke det. Nei, gratulerer. Er du morsom, eller? Jeg skal hjem nå. Ja. Ja, du skal sikkert hjem, du, og suge kuk. Mm-hmm.